Skal du pusse opp veggene dine hjemme, så har du de tradisjonelle panelene. De får du i ulike overflatebehandlinger og farger. Og det som er ekstra gøy, er at du kan bestille det i den NCS-koden du selv måtte ønske. Og enda bedre, det er kommet nyheter som gjør at det blir enda lettere å pusse opp. Når du skal legge panel hjemme, så er det lurt å tenke på leggeretningen på panelen. Velger du stående panel, så får du visuelt en følelse av mer romhøyde enn om når du legger den liggende. Og som dere ser her på ferdigmalt, når du bestiller det, så slipper du den hvite stripen når det begynner å krympe, for all panel krymper. Her har du jo panelbord. De får du i veldig mange ulike strukturer. Ferdig overflatebehandlet, og så er det ekstremt enkelt å montere. Farger og overflater er viktig i forhold til å skape stemning hjemme hos deg selv. Som et eksempel har du en funkisbolig som er ganske stram med mye betong, så kan det være flott å dra inn en grov struktur for å skape en mye mer lunhet, og du får en god akustikk i tillegg. Husk at en vegg er ikke bare en vegg. Lager du en spilevegg, så får du et interiørelement i rommet som er veldig spennende, og du får en akustisk demping som er helt fenomenal.